Hello. Så vær så god, Elisabeth Rødland. Starta vi morgenen med et veldig tungt, faglig, vanskelig tema. Nei, jeg skal ikke gjøre det altfor tungt. Men jeg har fått litt tid til å snakke om mikroplast fra veitrafikk, så det er jo veldig hyggelig. Og første gang jeg har fått lov å presentere på dette forumet, så det setter jeg pris på. Og jeg er altså fra NIVA, Norsk institutt for vannforskning, så jeg jobber jo hovedsakelig med vann, som ble nevnt her. Men jeg skal snakke litt mer om mikroplast fra veitrafikk generelt, og så skal jeg gå inn på litt av disse prosjektene som vi har jobbet på da. Og jeg har jo fått ganske romslig med tid, så jeg har jo selvfølgelig også laget ganske mange slides. Så jeg tenker at hvis noen her i salen har noen spørsmål underveis, så kan dere gjerne rekke opp hånda og spørre, siden det er såpass langt innlegg, så får vi en liten pause. Så hvis det er noen som har noe, så bare spør. Ja, så det er temaene jeg skal gå gjennom. En liten introduksjon, så skal vi snakke litt om hvordan disse mikroplastpartiklene påvirker miljøet. Litt om analytiske utfordringer, for det er viktig å ha en forståelse for det. Litt om hva vi vet om nivået i miljøet. Så skal jeg altså nevne noen prosjekt som vi jobber med, og litt tanker om fremtiden. Jeg startet med introduksjon, og da tenkte jeg å snakke litt om veiforurensing generelt. Og de fleste av dere har jo sikkert kjennskap til det. Så det er jo veldig mye som inngår i det vi anser som veiforurensing. Vi har jo veldig mye forskjellige partikler, mineralpartikler, asfaltpartikler. Vi har veisalt, metaller, næringssalt og masse ulike organiske miljøgifter. Men så har vi jo da også mikroplastpartikler, som har blitt et tema i den siste året. Så tenkte jeg å si litt om hva mikroplast er. Nå har vi jo hørt om mikroplast i en del år allerede, men det er jo greit å ha en liten bakgrunn for det. Og det er ganske mange ulike definisjoner på hva mikroplast er, som varierer litt opp og ned i forskjellige krav. Så her har jeg laget en litt sånn blande definisjon som er basert på flere definisjoner som jeg har her. Men det er altså partikler som inneholder syntetiske eller semisyntetiske polymerer, altså plast. Og de er i størrelseorden fra 1 mikrometer til mindre enn 5 millimeter, altså 5000 mikrometer. Og så har de veldig ulike form, farge, størrelse. De kommer fra ulike kilder. De har ulik tetthet, som er viktig for oss i forhold til hvordan de kan spre seg, om de kan flyte i vann eller synke fort. Og ulik kjemisk innhold, og også da ulik giftighet. Så det med mikroplast, det er egentlig veldig, veldig variert gruppe med partikler, som også gjør det mer utfordrende å måle og gjøre tiltak for. Så her har jeg da noen eksempel på plastpartikler som man kanskje kjenner til. Det er jo matemballasje som kan fragmenteres og bli til små partikler. Vi har klesfiber. I dag er jo veldig mye klær laget av syntetisk, eller i hvert fall delvis syntetiske materialer. Så har vi også kosmetikk, der man har sett at det var tilsatt mikroplast eller plastpartikler i små størrelser med vilje. Og så har vi da også bildekk, som nå inngår i mikroplastdefinisjonen. Det er også en diskusjon om gummi er en del av mikroplastbildet, men der er det altså, som jeg sa, ulike definisjoner, og jeg forholder meg til at de inneholder syntetisk polymer, og derfor er en del av det. Så veirelatert mikroplast, det er jo altså ulike kilder til det. Bildekk, slitasjepartikler, altså partikler som dannes når et bildekk kjører på en vei og bildekket slites, så kommer det små partikler som avsettes. Og det er den største kilden fra vei. I tillegg så har vi asfaltslitasjepartikler som inneholder polymermodifisert bitumen. Så noen veier i Norge, særlig de store veiene sånn som i og rundt Oslo, der har man tilsatt polymermodifisert bitumen til asfalten for å gi den bedre egenskaper i forhold til høy trafikkmengde. Og denne polymermodifiserte bitumen er jo i Norge hovedsakelig basert på en gummitype som heter SPS. Så da finnes det da også asfaltpartikler som inneholder denne gummien som avsettes. Så derfor inkluderes det i temaet. I andre land så kan det være gamle dekk som brukes i stedet for en sånn SPS-gummi eller andre typer polymerer.
så er det et annet tema som jeg, eller en begrep som jeg tenkte bare måtte nevne, og det er at veldig ofte i litteraturen så hører dere om TRWP, som er altså bildekker og veislitasjepartikler sammen. Fordi disse partiklene vil veldig sjeldent opptre helt alene. Det er ikke sånn at vi finner bildekkpartiklene helt rene for andre partikler. Det ofte inngår i en blanding. Så har vi veimerking, som kan inneholde mange ulike typer polymerer utifra hva slags type veimerking det er. Og bremseslitasjepartikler, som også kan være da gummi, forskjellige gummityper. Så jeg kommer til å fokusere mest på bildekkslitasjepartikler her, fordi at det er det vi har mest kunnskap om, og det er det vi har jobbet mest med. Så bildekk som mikroplast er jo relativt nytt. Vi har jo jobbet med bildekk ganske lenge, og det har vært et fagtema fra veiforurensing i mange, mange år. Men det har jo fått en ganske kraftig oppsving etter at dette ble tatt inn under mikroplastbegrepet, samtidig som at mikroplast også fikk kraftig oppsving for noen år siden. Så dere ser fra denne grafen her, så er det altså antall publikasjoner, forskningspublikasjoner, på den bildekkpartikler jeg nevnt spesifikt. Og du ser at siden 2006 så har vi jo da hatt ganske kraftig økning. Så jeg startet i 2018 med min doktorgrad, og følte at det var sånn passelig greit å prøve å settes inn i temaet, men så ble det jo fort veldig vanskelig å følge med på alle disse publikasjonene som kom ut. Og omtrent daglig så kommer det noe nytt og interessant, så det er ikke så lett å henge med på alt. Men ja, det er også et veldig spennende felt, fordi det er mye som skjer. Så globalt så er det jo estimert at ca. 6 millioner tonn av bildekkslitasjepartikler slippes ut i året, utifra estimat. Og i Norge så er det estimert mellom 4000 og 7000 tonn per år, litt avhengig av hvordan man estimerer det. Så for Norge så er dette gjort av MEPEX for Miljødirektoratet, mens det globale utslippet er også basert på flere andre estimat. Og dette er jo basert på ulike utslippsfaktorer for hvor mye et bildekk fra ulike typer biler, ulike typer veier slipper ut i snitt. Og da basert på populasjonsdata, bilbruk og sånne ting. Så det er jo mye usikkerhet knyttet til disse dataene. Men det er jo de dataene som vi har å forholde oss til, og at viser at bildekk er en ganske stor kilde til mikroplast i verden. Så disse partiklene har jo ulik størrelse, men man regner med at mesteparten er mindre enn 350 mikrometer. Og så er det også en ganske stor andel som er mindre enn 50 mikrometer, så det er jo en stor andel av disse partiklene er relativt små. De har ganske stor tetthetsbredde, så tetthet sier jo også noe om de kan flyte i vann, eller hvor langt de kan transporteres før de vil synke, sånn type ting. Som du ser her, så er det en ganske stor range, og det er også fordi at det ikke er kjempemange studier som har sett på det. Og det andre er jo at det er en ganske stor variasjon i hvor mye mineraler, for eksempel, som blander seg i sammen med disse partiklene, som da påvirker tettheten dem. Og så har de også ulik form. Så tidligere så har vi stort sett sagt at disse bildekkslitasjepartiklene har en sånn avlang sigaraktig form, men nyere studier har også vist at det er bildekkpartikler, gjerne mindre størrelser, som har andre typer former, som kan være litt mer kvadratiske og ikke nødvendigvis den samme avlange typen form som man tidligere alltid så etter. Her er et eksempel på den litt mer avlange typen fra Kreider sin publikasjon. Så bildekk generelt inneholder 40-50% gummi. Det kan være både syntetisk gummi og naturgummi. Så har de også noe som vi kaller fyllstoff, mykgjørere, altså plastgjørere, stoff som skal hjelpe dem å holde mykheten, og en god del ulike tilsetningsstoff og vulkaniseringsagenter. Jeg skal ikke gå i detalj på hva alt dette her er, men for å på en måte vise at disse partiklene inneholder veldig mye forskjellig. Og det er også en studie som har sett på hva slags organiske stoff, organiske miljøgifter, som er forbundet med disse bildekker, og så har sett at det er over 200 forskjellige stoff som kan være i disse bildekkene, og 145 av dem ble funnet til å være
til å ha potensialet til å lekke ut til miljøet. Så dette er et studie av en som heter Müller fra 2021. Og noen av disse stoffene, for eksempel de som jeg har satt opp her, 6 ppd kinon, det er et som har vært en god del i både media og vært kjent i en del år nå. Det har vært funnet til å ha veldig negativ effekt på akvatisk liv, blant annet. Benzotiazola har tidligere også vært nevnt som mulig giftig kjemikalie fra veitrafikk. Og så har vi en del andre stoff. I tillegg så er det også mye metaller som er linket til disse bildekka, som også kan ha negativ påvirkning på organismer. For eksempel, for å ta et lite eksempel, så er det jo gjort en god del studie, labstudie, der man har sett på effekten av både bilekkpartikler, pluss det der de lekker ut i vann, og bare det de lekker ut, og sett på disse forskjellige stoffene, om det har noen toksisk effekt. Og da er det jo også et studie et par år tilbake igjen, som klarte å finne en link mellom sånn akutt fiskedød, som de oppdaget i USA, på en art coho salmon. Og de brukte mange år på å prøve å spore tilbake en hvorfor alle disse fiskene døde, og gjerne etter kraftig regnskyld, for når de da var ute og tok prøver etterpå, så klarte de ikke å finne hva var det egentlig det vannet som drepte fisken. Så til slutt så klarte de å linke dette da, tilbake igjen til et bildekkstoff, 6 ppd, og 6 ppd kinon da, som kommer fra det stoffet. Så det er jo gjort mange studier på det, og det publiseres fortsatt mange ulike eksperimentelle studier på det, for å se om det kan påvirke andre arter i tillegg, ikke bare disse lakseartene da. Så det er greit å på en måte ha litt i bakholdet at dette handler også mye om toksisitet, og at disse bildekkpartiklene kan påvirke vannlevende organismer og terrestre organismer i tillegg. Så litt status, hvor er vi? Altså, som jeg har nevnt, så har det vært veldig mye kunnskap som har økt nå de siste årene. Veldig mange ulike typer studier over hele verden. Og det vi ser er at det er en ganske god korrelasjon mellom bildekkpartikler og andre veipartikler. Og det gjør jo at hvis vi ser og kan anta at tiltak som er gode på å redusere veipartikler, for eksempel sedimentering, hvis man har veldig god og effektiv sedimentering, så har man trolig også en god effekt på bildekkpartikler. Men spørsmålet er jo også til hvilke størrelser, fordi veldig ofte så er jo sedimentering god på partikler som er tunge og som er av en viss størrelse, men hva med de mindre partiklene? Og det er også utfordrende å måle bildekkpartikler i miljøet, som jeg tenkte jeg skulle si litt mer om. Så her er jo en litt sånn enkel skisse over ulike metoder som per i dag har vært brukt på bildekkpartikler. Det er også andre som har vært brukt, men kanskje med litt mindre hell. Men dette er i hvert fall det som er mest brukt i forskningsverden per nå. Og de er to ulike grupper av metoder. Den som er her, single particle methods, den går på å på en måte identifisere en og en partikkel. Så man bruker ulike teknikker for å se på en enkelt partikkel, om dette er en bildekk eller ikke. For eksempel at man bruker mikroskop og ser på form, størrelse, tekstur, sånn type ting. Det samme med SEM-EDX, men der kan man i tillegg se på elementinnholdet i partikler. Og så den andre gruppa metoder, den bruker markører for å måle en total masse av bildekkpartikler i en prøve. Basert på ulike ting, for eksempel ICP-MS kan man bruke til å måle metallinnhold i en prøve, og relatere da tilbake til hvor mye metall du tror kommer fra bildekk i prøven din. Da jeg har jobbet mest med den som er i midten her, som heter pyrolyse GC-MS, som er en metode der vi varme opp en prøve til veldig høy temperatur, og kan da måle hva slags organiske komponenter som var i prøven. Og vi har da markører for å måle bildekk som komponent i en prøve, og regner oss da tilbake til hvor mye bildekk som var i den. Så det er ulike metoder, og alle har sine fordeler og ulempe. Så jeg skal ikke snakke hverken alt for varmt eller negativt om noen av dem, fordi alle dem har sine fordeler. Så ofte så vil jeg si at en kombinasjon av ulike metoder er det som gir oss best forståelse for hva som foregår. Fordi
Det kan være at det er veldig fint for oss å vite størrelse, morfologi, tekstur og de tingene, i tillegg til at vi gjerne vil ha analysert masse prøver der vi har konsentrasjon, masse konsentrasjon. Så det å kombinere ting er ganske viktig. Ja, så det er ulike markører som er brukt for bildekk, som man kan se på, ja, det har jeg for så vidt nevnt, morfologi og elementforhold, ulike organiske stoff. Det, problemet vårt er at det er ganske stor variasjon i bildekk som man måler ute i miljøet på disse markørene, fordi vi har veldig stor variasjon i bildekk. Så dette er et eksempel på hvor stor variasjon det er i gummiinnhold i bildekk. Dette er et studie som vi har gjort. Der har vi da brukt denne pyrolysemetoden, og så har vi målt hvor mye gummi, altså syntetisk gummi, som er i ulike typer bildekk. Så de som er på dine sida her, er vanlige personbiler, og så på andre sida så er det truck tires, altså lastebil, tunge biler. Da. Og vi ser at det er ganske stor variasjon både mellom ulike dekktyper, sommerdekk, vinterdekk og ulike merker. Så det gjør det jo veldig vanskelig når vi skal prøve å måle en gummimengde i en prøve, og så si hvor mye bildekk det er, når vi ser at bildekker selv varierer såpass mye. Sant? Da blir det ganske vanskelig. Som du ser, at det er mellom 11-75% syntetisk gummi målt i de dekka som vi hadde her. Og her prøvde jo vi jo da å velge ut dekk som skulle være representativ for den norske bilparken. Så vi hadde et samarbeid med dekkimportørene for å prøve å finne det. Så det vi gjør for å prøve å unngå at vi har alt for stor usikkerhet, er at vi bruker et verktøy som det heter Crystal Ball, men det er en Monte Carlo-simulering, altså en måte man kan bruke statistiske metoder på å regne ut basert på dine veldig store ulikhetene i dekk, hva er det mest sannsynlige konsentrasjonen av bildekk i vår prøve. Så da har vi da disse målte dataene våre på bildekk. Også i tillegg så bruker vi trafikkdata fra der vi har tatt prøvene, for å på en måte vite hvor mye tungbiler versus personbiler har vi. Også har vi da det vi har målt i en prøve. Også bruker vi dette verktøyet til å predikere konsentrasjon av bildekk basert på det. Så det er på en måte en måte å løse det på. Det finnes mange ulike måter å løse det på. Poenget mitt med å nevne det er egentlig å si at det er mye usikkerhet i det å måle bildekk-konsentrasjoner i prøver, og at det er viktig på en måte å ha det med seg når man leser om det, eller når man skal vurdere å gjøre et studie på det. Ja, dette er basert på noe som vi har publisert for et par år tilbake. I tillegg så har vi et nytt prosjekt pågående akkurat nå med Vegvesenet, som vi kaller for Tire Leach. Det går på hva som lekker ut fra bildekka. Så her har vi målt fire ulike dekk. Vinterdekk med pigg, uten pigg, og sommerdekk og et lastbildekk, som vi har valgt ut av. Og her har vi da prøvd å måle hva som lekker ut fra disse bildekka, om det er noen forskjell på det. Og det prosjektet er ikke helt ferdig, men jeg har med noen foreløpige data. Så til høyre, for dere, så er det noen metaller som vi har målt. Sink, kobber, nikkel, som ofte da er nevnt som veirelaterte metaller. Og der ser dere for eksempel at for sink så er det høyest nivå funnet i dette lastebildekket som vi har målt. Og her har vi 6 ppd kinon, det er jo det stoffet som jeg nevnte som var giftig for en del laksearter. Her også ser vi at det varierer ganske mye. Mens her er det altså vinterdekk uten pigg, piggfri vinterdekk, som hadde den høyeste medianverdien da, for dette stoffet her. Men det er mye variasjon, og det er vi ikke ferdig tygd på hva vi har gjort, men poenget er jo å på en måte se litt på hva har det å si, hva slags type bildekk vi kjører på, og er det noe vi kan lære ut fra det, og kanskje vi kan gjøre noe i forhold til regulering av hva slags dekk man har lov til å bruke. Og det andre er jo at dette er så vanskelig å bruke til kvantifisering. For eksempel hvis man måler mengden sink, men så vet vi at det også varierer veldig stort mellom bildekk. Så det er også vanskelig å bruke det til å si noe om bildekk-konsentrasjoner. Og så
vill jag bara nämna också att det är ju väldigt mycket som sker med partiklarna när de havnar ute i miljön. Så det är åldring är något som vi gärna snackar om när vi prövar värdera hur vi kan måla det och hur vi kan se vad som sker med bildäcka. För när en bildäckpartikel har blivit slitt av och havnat ute i naturen, då är det ju på vill det påverka både temperatur och solljus, och så är det då vad som klarar läcka ut från lite bildäcke. Och detta kan ju ändra hur en bildäckpartikel ser ut. Den kan ändra karaktäristiken av, den kan ändra den kemiska profilen, så att när jag då prövar att måla det så är det kanske inte, ser det kanske inte ut sånt som ett ubrukt bildäck eller en partikel som vi har på labb. Och så kan det också ha, hvis det ligger i en gröft för exempel, så kan det också bli påverkat av mikrobiell aktivitet. Så det är på något sätt ganska mycket som sker med dessa bildäckpartiklar när de havnar ute i miljön, som inte alltid är helt likt som det vi tror och som är likt på labben. Så det vi vet om, eller det vi antar om bildäckpartiklar, är att spredningen är ganska högst närmast vägen, att den har följer lite samma typ av transportväg som vägpartiklar generellt, och att en stor andel vill havna närmast väg. Men det är också väldigt mycket baserat på lokala faktorer, så här vill ju det vara mycket variation. Så detta är baserat på, dessa tal är baserat på två estimatstudier som bara prövar estimera lite hur mycket tror man havnar i luft, hur mycket tror man havnar ute i vann och till grundvann och sånt. Men här trenger vi mer data för att på något förstå ännu lite mer om vilka partiklar, vilka störelser havnar hur. Så det är ju olika ting som påverkar hur mycket bildäck vi tror kommer ut i naturen och också, eller som genereras, och också hur mycket det sprider sig. Så trafikmängd är ju en av dessa faktorerna vi ofta ser på när vi snackar om vägförorensning, men också för då bildäck. Och för ett par år sedan så sa SSB att vi hade 3,7 miljoner bilar i Norge som var i aktivt bruk. Och baserat på de estimerade utsläppen så blev det också estimerat att cirka 1,9 kilo bildäck slites av vart köretøy per år. Men det är ju på något sätt ett väldigt genomsnittligt tal, för någon bilar vill slita mer än andra, eller tunga bilar sliter mer än lätta bilar, men sån i snitt så är det det som är beräknat då. Och det vi vet med trafikmängd är för exempel att en hög trafikmängd, att det kontinuerligt kör bilar förbi, vill ju kunna skapa mer turbulens så att dessa partiklarna kan sprida sig längre ut, och också resuspersion från partiklar som kanske har fallit till backen, de då blir virvla upp igen. En annan ting som är viktig är ju fördelning av tunga och lätta köretøy. Inte bara för att de har olika innehåll i själva däcka, men också för att tunga köretøy sliter mer på bildäcka och på asfalten än lätta. Vi vet också att elbilar sliter mer på bildäck än fossila bilar. Det har två däckproducenter, Goodyear och Pirelli, själv också publicerat att det är cirka 30% mer slitage på en elbil versus en genomsnittlig fossilbil. Men här är det ju också mycket skillnader på olika biltyper. Och SSB har också visat att andelen med, eller mängden kört med elbilar har ökat de senaste åren, upp i 23% i 2022, och har då passerat andelen kört med bensinbilar, men dieselbilar tror jag fortsatt är den största andelen med köring vi gör. Alltså inte antal bilar, men hur mycket som är kört då. Så det är ju ett tema vi är nödda att förhålla oss till, att vi har flera elbilar som är tyngre och potentiellt sliter mer på bildäcka. Ett annat tema är ju piggdäckandelen. Och vi vet att piggdäck sliter mer på vägbanan än piggfria däck, och kan då skapa en överflata som är mer ru, som igen sliter mer på bildäcka, så skapar flera mer bildäckslitage. I tillegg så er det noen studier som har vist at piggdekkpartikler potensielt er mindre enn de piggfrie, og kan da spre seg lengre. Men jeg har ikke funnet så veldig mye studier som sier noe om det, men det tror jeg kanskje vi trenger litt mer informasjon om. Og så er det jo store forskjeller på kjemisk innhold, som jeg viste litt tidligere, og da hva slags påvirkning disse ulike piggdekk versus piggfrie dekk kan ha på miljøet. Køremønster er en annen veldig viktig faktor, også for bildekkslitasje. Så området med mye
bremsing og akselerasjon sliter mer på både bildekka og på veibanen. Så for eksempel lyskryss, overganger, rundkjøringer, skoler og barnehager der man må bremse kraftig ned, er områder der vi forventer å finne mer slitasjepartikler fra både bildekk og vei. Men kjøremønster henger jo også mye sammen med hastighet. Så det vi vet om høyere fart er jo at friksjon med veioverflaten det kan slite mer på bildekka. Og høyere fart øker også temperaturen i bildekka, som gjør igjen at den kan slites mer. Og høyere fart kan også skape mer turbulens og resuspensjon på veibanen, som gjør at disse partiklene potensielt kan spre seg lenger. Men altså fart og kjøremønster er ganske nært forbundet. Og det vil jo si at det ikke er sånn at vi bare kan senke farta og forvente å finne mye mindre bildekkslitasje, eller at vi nødvendigvis finner mye mer bildekkslitasje i områder der vi kjører på høyere, eller ikke har så mye bremsing. Så det henger litt sammen, og det er litt sånn komplekst. Og jeg har et eksempel på det litt senere, en av de case-studiene som vi har gjort. Så litt om mengder. Dette er basert på noen data fra doktorgraden min som er samlet sammen. Så dette er fra august 2022, for det var da jeg var ferdig. Så jeg har ikke gjort denne øvelsen her siden. Så det har jo kommet noen nye studier siden da. Så her har jeg kun med ett studie faktisk, som var konkret på PM2,5 og PM10. Så dette er en slags kombinasjonsgraf som viser ulike konsentrasjoner for ulike typer matrikser. Så dette er for luft, og så har vi for grøfte og jord, og så har vi de gule, de er i vannprøver. Da. Så de har ulike enheter. Man kan egentlig ikke sammenligne dem, men det er på en måte en sånn oppsummerende graf. Da. Jeg har altså jobbet mest med disse temaene. Så det er det jeg kommer til å snakke litt mer om, og så vet jeg at etter meg så kommer det noen som nok har jobbet ganske mye mer med luftdelen av det, så det blir jo sikkert komplementerende. Så jeg skulle gi noen smakemiter fra disse prosjektene. Vi hadde ett prosjekt sammen med Vegvesenet og Bymiljøetaten i Oslo, og også med NMBU, for det var en del av doktorgraden min. Der så vi på Veinær snø i Oslo, og vi delte disse veiene som vi tok prøver av. Vi delte dem inn i tre grupper. Vi hadde City Urban, som er da Ring 2 i Oslo, så kommunalvei. Og her er det jo lav fart, 40-50 km i timen, og ikke så høy trafikkmengde. Det var det meste var 14.000 på de veiene. Så vi hadde fire ulike punkt på den strekningen. Så har vi den vi har kalt City Highway, det er Ring 3, Statens vegvesen sin vei. Her hadde alle 70 km i timen, så vi på grunn av miljøfartsgrense på vinterstid. Og der var det litt mer varierende, litt høyere fart, opp til en trafikkmengde, opp til 32.500. Og så har vi motorvei utenfor Oslo, så dette E6 E18, for eksempel Skullerud da, som er bildet av her. Og der var det alle strekningene 80 km per timen, og vi hadde jo opp mot 71.000 biler per døgn der på Skullerud. Så her var det ganske sånn variert. Og det vi fant som var interessant for oss, var at den høyeste konsentrasjonen av bildekkpartikler, den fant vi ved Lysaker i Bærum. Der var det 4400 milligram per liter bildekkpartikler i den snøen. Så på en måte, vi var ute og samlet snø. Her ser dere min tidligere veivesen ansatt og nå sjef på NIVA, Sondre Melan, som var en veldig god feltassistent for meg, ute og tar prøver med noen sånne rør som vi bruker da. Så vi har tatt det med på labben og smeltet det, og så har vi målt konsentrasjonen i det. Så vi fant ganske høy ved Lysaker. Og i forhold til det vi fant ved Frogner i Oslo, så var det jo ganske stor forskjell. Frogner var bare 32 milligram per liter. Og det som var interessant med det, var at det ikke var det høyeste ved for eksempel Skullerud, der vi kanskje hadde forventet å finne høyere, der vi da hadde høyest trafikk og høyest fart. Så det vi prøvde å gjøre da, var å vurdere hvilke av disse variablene som kan forklare det vi ser. Hvorfor har vi en så stor variasjon mellom de ulike veiene og veityperne? Og da så vi jo på fart, på andel tunge biler, vi så på trafikkmengde, alle disse her. Det vi fant var at for vårt studie, i dette tilfellet her, så var det farta som kunne forklare mest av variasjonen.
Så at 22% av det, den variasjonen vi så mellom prøver ble forklart av fart. Og så var det trafikkmengde, og så fordi vi tok prøver i en gradient fra veien og ut, så var det også distanse fra vei som var viktig da. Så det forklarer jo litt at det var en spredning, at det gikk ned i konsentrasjon jo lenger ut fra veien du kom. Men i tillegg til det så vi at veitypen kunne forklare 30%. Så selv om vi ikke fikk en signifikant forklaring fra for eksempel områder med mye bremsing og akselerasjon og med piggdekk, for eksempel, så har det er noen sammenhenger her som vi ikke har klart å finne, som vi ser kommer igjen ved at vi har klassifisert dem med ulike veityper eller ulike grupper. Så det med å finne ut hva er det som påvirker hvor mye bildekk som slipper ut, er litt komplekst. Og det har ikke nødvendigvis bare med fart eller bare med trafikkmengde å gjøre, men det er en sammenheng her. Et annet studie vi holder på med, som ikke er helt ferdig enda, vi holdt på med publiseringen av den, er fra Trondheim. Så der har vi prøvd å måle bildekkpartikler i lavtrafikerte grøfter i et område rundt Trondheim, som du ser på kartet her. 15 forskjellige plasser har vi prøvd fra. Og det som var interessant her, var at vi fant ganske høy konsentrasjon av bildekkpartikler, men også en veldig stor variasjon, så fra 2000 milligram per kilo til opp til 26.000 milligram per kilo. Så det er ganske stort spenn på de ulike veiene. Men det er også det er viktig å huske på at dette er altså lavtrafikerte veier mellom 650 biler i døgnet, ganske lite, opp til 14.500. Og hvis vi sammenligner med veistrekninger sånn som Skullerud, der vi også har tatt prøver tidligere og sett på det, så fant vi jo ganske mye høyere her oppe i Trøndelag enn vi fant ved Skullerud, som er ganske overraskende. Og også i et studie i Tyskland, der man hadde kanskje mer medium trafikkmengde, så fant vi mer i noen av disse trøndelagsstudiene. Så det synes vi er veldig spennende, og vi driver fortsatt å prøve å skjønne hvorfor. Men vi tror det kan ha også noe med hva slags type vei vi snakker om. Så disse lavtrafikerte veiene, som de vi har målt, de har stort sett, det er stort sett bare den vanlige jorda som er sideterrenget her. Her er det ikke gjort så veldig mye. Og de fleste av dem har nok, de har ingen drensystem, ikke noe veldig teknisk. Det er kanskje noen få sandfang. Mens disse mer høytrafikerte veiene, som vi sammenligner med, det er motorveier og veldig urbane veier. Og her er det mye mer tilpasset i landskapet i forhold til at du skal samle opp, du skal rense, du skal fjerne veivannet, og også mye hyppere sandfang. Så det vi vurderer er jo om disse småveiene der vi tidligere har tenkt at det er nok sikkert veldig lite forurensing, der blir disse bildekkpartiklene samlet opp over tid, over lang tid, og blir liggende i terrenget i forhold til det som skjer på motorveiene, der de kanskje fjernes i mye større grad. Siste tema jeg vil nevne var tunnelvaskevann. Så vi har vært i ulike tunneler. Her er fra Smestad-tunnelen i Oslo. Så her har vi målt i veibanen, bildekkonsentrasjonen, og ser at, ikke så overraskende, men inn til veikanten og ved utløpet av tunnelen, der fant vi de høyeste konsentrasjonene, og ganske høye konsentrasjoner. Når det gjelder sandfang, så fant vi mest ved innløpet av tunnelen, altså det første sandfanget som mottar avrenninger, og ganske høye verdier her også. Og akkurat for Smestad-tunnelen så var tunnelvaskevannskonsentrasjonen litt overraskende for oss, men lavere enn det vi hadde funnet i snøstudiet vårt. Og ca. 63% av partiklene ble holdt tilbake i rensebassenget som de hadde i Smestad-tunnelen. Og så sammenligner vi dette med Vålerenga-tunnelen, og det er også noen foreløpige resultat. Vi har et prosjekt med Vegvesenet nå som vi jobber med. Og her ser vi at vi har veldig mye høyere tilbakeholdelse i det rensebassenget. 98% blir holdt tilbake i dette bassenget i Vålerenga. Så her er det litt forskjeller på løsningene, og det tenker jeg også er veldig viktig at vi får målt ulike typer basseng, ulike typer løsninger for å se hva er det som funker og hva er det som ikke funker, og prøve å forstå hvorfor. En av grunnene til at vi også tror at det ikke alltid er optimal rensing, kan ha noe med størrelser å gjøre, og hva slags partikler som klarer å bli sedimentert ut, og hva som går videre. Her er for Vålerenga-tunnelen, så ser vi at det var ganske stor forskjell på innløp og utløp. Så innløpsprøvene er disse tre her, som det er tatt mens det vaskes.
Så liksom i starten av vasken, i midten av vasken og slutten av vasken. Og så det tatt når det slippes ut, så start, midt og slutt når det slippes ut. Og det ser jo at det ganske, det jo litt variasjon mellom prøvene. Det jo viktig å ha i bakhodet at en stikkprøve ikke alltid så gikk alltid et representativt svar. Men det vi ser som interessant jo størrelsesklassene. Så disse mørke, mørke blå, det de minste partikkelstørrelsene. Og hvis du ser på utprøvene, så det altså små partikler som dominerer. Så det jo for så vidt støttet teorien vår om at sedimenteringen har fått de største partiklene, de tyngste partiklene til å ligge igjen. Og så det vannet som slippes ut, inneholder fortsatt bildekkpartikler, men de ganske små. Så spørsmålet her ville jo vært, det noe annet vi skulle ha gjort for å også stoppe deg? Skulle man hatt en filtrering, eller skulle man gjort noe annet for å i tillegg kunne stoppe de minste partiklene i å komme ut? Ja, så da har jeg egentlig kommet til mine to siste slides med fremtidige perspektiver. Så det jeg tenker at vi bør fokusere på fremover jo litt mer kunnskap om hvordan de ulike prøvetakingsmetodene påvirker det resultatet vi får. Hva det vi kan få med de ulike teknikkene av fordeler og ulempe? Og i tillegg noe som jeg ikke har snakket om her, men det også et stort tema, i hvert fall for oss forskere, jo hva vi gjør med en prøve når vi har gått ut og samlet den inn, og skal prøve å behandle den før vi analyserer den. Her det også veldig mye vi kan hente i å prøve å forstå hvordan det påvirker resultatet. Ja, som jeg har nevnt, komplementære metoder, altså ulike typer metoder, gir ofte den beste forståelsen. Men det jo ikke alltid vi har råd til å gjøre alle mulige metoder. Det jeg full forståelse for, så nå snakker jeg som forsker. Ja, og hvordan, altså hvordan slitasje av bildekk og spredning blir påvirket av ulike faktorer er ganske viktig, som jeg har prøvd å gi et lite overblikk på her, at det er veldig mye variasjon og mye kompleksitet i det. Ja, og vi må fortsatt vurdere om eksisterende tiltak for vei er effektive nok for bildekkpartikler, og for kjemikalier fra bildekkpartikler. Så det har jeg snakket litt om, men ikke så mye om renseffekten. Og i det siste prosjektet med Vålerenga-tunnelen, så jobber vi også veldig mye med disse bildekkutlekkingsstoffene. Hvordan påvirker sedimentasjonsprosessen deg, og det noe vi kan prøve å forbedre der? Takk. Ja, strålende, Elisabeth. Det helt sikkert mange spørsmål. Jeg vet det kommet noen i chatten, så jeg lurer på om du kan ta Dion, Simon. Så kan vi begynne der, og så kan den tegne seg på lista her i rommet også. Hallo? Ja. Da har vi fått spørsmål fra Ingvild Marie Jeppesen. Ble snøprøvene tatt samme dag, eller var det ulik tid siden siste snøfall på de ulike lokasjonene? Der ble det tatt, de ulike grupperne ble tatt samme dag. Altså, de som tilhørte Ring 2 ble tatt samme dag, Ring 3, ja, jo, Ring 2 og Ring 3 ble tatt samme dag, og Highway ble tatt en dagen etter. Det ganske kort tid mellom, men det jo veldig mye lokale forskjeller her, sant? Det jo når det snødde sist og begynte å smelte på Skullerud versus Frogner, kan det være stor forskjell. Så vi har jo prøvd å tilpasse det. Og nå tok jeg bare med noen resultat. Vi har også andre resultat som prøver å jevne ut de forskjellene, men det litt mer komplisert å forklare, så det tok jeg bare milligram per liter med her. Ja. Da har vel to til. Da det Hanne Veggeberg Rambøll. Gitt at så mye som 10% av mikropartikler fra veitrafikk transporteres for eksempel til vannmiljøet via luft, bør målinger av konsentrasjoner i luft inngå mer rutinemessig i måleprogrammer, rettet mot å estimere hvor mye mikroplast som havner i vannforekomster. 10% via luft høres høyt ut. Ja, altså det er litt, som sagt så jobber jeg ikke med luft, og det kan jo godt hende vi blir litt klokere på det etter neste foredragsholdet. Vi får se og utfordre det. Men jeg tror vi må huske på at dette var basert på modellstudie og estimat på et globalt nivå. Og prøve å forstå litt sånn totalt sett hva slags matrikser eller hva slags miljøområde tror vi at bildekket havner mest i. Men det er vanskelig å på en måte ta de
tallene, for eksempel 10%, og bare måtte si at i Norge så vil det alltid være 10% spredning til luft. Jeg tror vi må heller se på dette som et ganske sånn grovt anslag. Men at man burde gjøre mer i forhold til å overvåke alle de ulike områdene bildekka kan spre seg til, det tror jeg. Da har vi spørsmål fra Tore Haugen. Kan man gjøre noe med produksjonen av dekkene for å hindre utlekking av mikroplast til vann? Har alderen på dekkene noe å si for utlekking? Blir ikke dekkene hard med økende alder, men kanskje også noe sprøere? Ja, altså det akkurat nå så jobbes det også, siden dette et veldig stort og hot topic, så det jo veldig mange land som jobber med det, og i EU så har de også en egen organisasjon som jobber konkret med bildekk, og de jobber veldig aktivt nå med å prøve å lage noen ordninger sånn at man kan måle slitasje av bildekk i forhold til miljøhensyn. Så det tror jeg vil komme etter hvert, en slags merkeordning, sånn at for eksempel bildekk som slites veldig raskt i forhold til noen parametre, vil få en dårligere score. Så det jo ting som jobbes med fra industrien, så jeg tror det blir veldig interessant å følge med på fremover. Da kan du ta resten. Ja, det flere spørsmål? Jeg har ikke sett noen på tallista. Der har vi en i salen. Ja, Elisabeth, mange takk for et kjempegodt foredrag. Veldig spennende. Det Regine Benz fra Statens Vegvesen. Så har jeg spørsmål hvis vi tar steget nå litt tilbake. Du snakker blant annet om at dere antar sånn og sånn, ikke sant? Og at det stor variasjon. Så jeg lurer litt på hvor, altså ansvaret til produsenten. Ikke sant? Vi har produktkontrollloven, vi har prinsippet for urenseren betaler, vi har kjemikalieregelverk, REACH, vi har miljøinformasjonsloven. Hvorfor er ikke de på banen og dokumenterer hva de bruker, i alle fall, når de produserer det, og starter egen forskning for å dokumentere mulige altså påvirkninger på miljøet, hva de påfører miljøet? Ja, altså, absolutt interessant spørsmål, og det gjøres jo. Altså, veldig mange av disse bildekkprodusentene har jo også egen forskning på gang, og vi må huske at bildekker har jo egenskaper av en grunn, sånn at de er jo laget for at de skal ha, altså du skal kunne kjøre med dem på en trafikksikker måte. Så mange av disse kjemikaliene som er tilsatt, er jo tilsatt av en grunn. Men så kan man jo selvfølgelig diskutere og finne ut, er det andre kjemikalier som har mindre toksiske effekter som dere kan bytte dette ut med, eller er det noe som er tilsatt uten at det er nødvendig, og vet at for eksempel REACH, som du nevner, de jobber jo med alle mulige kjemikalier, og bildekk-kjemikalier akkurat nå et veldig høyt tema, både hos Miljødirektoratet, men også europeisk. Så de jobber veldig aktivt med å finne ut hvilke av disse kjemikaliene er det mulig å regulere og forhindre at man bruker i bildekk. Men da må vi jo også huske at disse produsentene vil jo selge best mulig bildekk med best mulig effekt. Så hvis det blir forbudt å bruke et stoff, så er de jo raskt til å finne et annet stoff som vi heller kanskje ikke kjenner til effekten av, som de putter i bildekka. Så dette er jo hele tiden sånn kappløp. Så det er jo vanskelig på en måte, så lenge vi har bildekk, og får et bildekk som absolutt ikke inneholder noen farlige kjemikalier. Jeg tror vi er langt unna det, men det er masse muligheter. Da er spørsmål to til her i salen, og så får de tegne seg på tallista hvis det er noen flere, eller så setter vi strek der etter de to siste. Ja, takk. Ja, det er Marit Løg fra Folkehelseinstituttet. Og takk for et interessant innlegg. Jeg bare lurer på, du nevnte noen vannorganismer, at dere hadde sett på noe. Har dere vurdert noe, den type partikler, opp mot andre? Gjort noen sånne flere sånne biologiske responser, studier? Altså, vi har ikke gjort det, så disse studiene som jeg viste til her, som gikk på for eksempel KH Salmon og en del andre, det er jo andre som har gjort. Men i det ene prosjektet vi har med Vegvesenet nå, der vi vurderer toksisiteten til ulike typer dekk, der skal vi også gjøre tokstester for å se på om det er forskjell på en vinterdekk med studs, eller med pigga og ikke pigga og sånne ting. Men det har vi ikke rukket å gjøre enda. Det startet nå i mai.
Men det gjort mye studier som publisert, og senest for et par dager siden så kom det også ut et nytt studie som så på noen terrestriske organismer, for eksempel for 6-PPD-kinon, og så at de også har en toksisk, nevrotoksisk effekt på dem. Så her det veldig mye som foregår rundt om i verden, og det kommer masse nye studier hele tiden. Så jeg tror nok dette vil ha en effekt både på akvatisk liv, men også terrestrisk liv. Ja. Ja, nei, det blir interessant å se, og spesielt da med prøver fra norske veier, og se hvordan forholdene her. Det blir spennende. Hei, og takk for interessant innlegg. Det Alena Bohatskova fra Kristiansand kommune. Jeg hadde egentlig litt lignende spørsmål som Folkehelseinstituttet, fordi du ser det veldig mange stoffer som disse dekkene inneholder, 350 og 145, så du kan potensielt lekke ut. Har dere sett noe på konsentrasjoner i vannmiljø? Det liksom mange forskjellige analyser som må gjøres. Det liksom ikke bare. Og så lurer jeg på, så når vi bruker gamle bildekk på alle disse lekeplasser og kunstgressbaner, hvor det potensielt oppkonsentreres, ligger veldig lenge, og aldre og forvitre, du får potensielt også lekkasje. Kjenner du til noen prosjekter som har sett på det også fra sånne områder? Og har du noen råd til oss i kommunene i forhold til hvilke tiltak vi bør sette i gang for å redusere utlekking til vannmiljø? Jeg må se om jeg husker, det var tre spørsmål, men... altså i forhold til hva man bør gjøre, det jo litt vanskelig. Jeg tror det jo viktig hvis man har altså for eksempel kunstgressbane, det har jo fått mye fokus de siste årene, og det har kommet nye reguleringer og sånn, men vi har jo fortsatt mange kunstgressbane med mye bildekk, så det å på en måte ha fokus på at vi skal prøve å holde det så nært kunstgressbane som mulig, at det ikke skal spres ut, og hvis man har område eller bane som ligger ganske nær en bekk eller noen andre naturverdier, så kan det være lurt å ha litt ekstra fokus på det for å vurdere om det ekstra tiltak for å prøve å hindre den spredningen. For det jo klart at når vi ser disse effektene på vanlige bildekk, så vil det også være effekter som man kan forvente å finne der man har stor avrenning fra for eksempel en fotballbane. Og det noen studier som har sett på det, ikke bare fra NIVA. Vi har noen prosjekt på det som ikke publisert enda, men så det også en del andre rundt om i Norge. Jeg kommer ikke akkurat nå på det, men jeg vet det flere som jobber med det. Og så vet jeg også at det har vært gjort studier av i hvert fall NINA og Veterinærinstituttet på å se på om atlantisk laks for eksempel påvirkes av disse stoffene, bildekkstoffene, og foreløpig har de vel ikke funnet noe akutt toksisitet for de laksartene. Så sånn sett så er det noe litt spesielt med noen spesifikke laksarter. Hadde et til, men jeg husker det ikke nå. Beklager, men du må gjerne spørre meg etterpå. Ja. Strålende. Tusen takk, Elisabeth.